I denne filmen skal vi snakke om hvor du skal spille inn en videofilm. Og den viktigste komponenten i en video, det god lyd. Da har du to alternativer. Det å finne et stille og rolig rom, eller å få en ekstremt god mikrofon som filtrerer bort støyen. Jeg bruker en god mikrofon til ca. 2000 kroner, som jeg prøver å ha i samme avstand til når jeg snakker, og ikke plutselig veldig mye nærmere. Da får jeg en relativt god lyd. Har du råd til å kjøpe en USB-mygg som du kobler inn i PC-en, så ofte det beste, for det filtrerer bort veldig mye av støyen. Den neste utfordringen å finne en god location for innspilling. Der spørsmålet, betyr bakgrunnen din i forhold til kommunikasjonen? Står du for eksempel foran et universitet, så vil du kanskje gjøre noe med budskapet ditt i at du står foran et universitet. Men hvis det viktige i filmen din det du skal kommunisere muntlig, så bør du prøve å fjerne så mye distraksjoner som mulig i bakgrunnen. Nå har du sikkert allerede tittet på i dette halvannen to minutter som gått, på denne Super Mario-figuren som ligger i senga mi. Du har kanskje også tittet på denne ledningen som henger i en floke bak ved TV-en min, og for de som virkelig følger meg har kanskje fått med seg oppvaskbøtta ute i gangen på utsida av kontoret mitt. Nå jeg på hjemmekontoret, og her det sånn at jeg har satt opp en skjerm som jeg kan trekke ned. På denne måten, slik at jeg får filtrert bort distraksjonene i bakgrunnen. Det neste du bør tenke på videokvalitet. Og da det sånn at hvis du har et HD-kamera eller et 4K-kamera, så blir du alltid spillet inn i den høyeste kvaliteten, og så kan du eventuelt på et senere tidspunkt velge en lavere oppløsning. YouTube fungerer for eksempel sånn at hvis du laster opp en 4K-film, så tildeler den bildekvaliteten som båndbredden til brukeren klarer å håndtere. Jo bedre kvalitet, desto bedre resultat ofte det som jeg synes det riktige. For å få til god kvalitet så bør vi tenke på lys. Og da kan det være sånn, her som jeg sitter nå, så har jeg naturlige vinduer som skinner inn på meg. Men du kan også prøve å forsterke lyset. For eksempel kan du ta en kontorlampe og sette den opp med å lyse deg opp i ansiktet hvis du blir for blek i innspillingen. Det lureste å eventuelt ha to kontorlamper som kommer inn fra hver side. Skal du bli enda litt mer profesjonell, så kan man kjøpe inn en såkalt LED-plate. Den koster 2-2,5 tusen kroner. Og nå setter jeg på min LED-plate, og nå vil du sannsynligvis se en helt annen belysning i forhold til kvaliteten på filmen. Det spesielt viktig hvis du har en hvit bakgrunn. Det ikke alltid det beste, for da blir ofte hvitbalansen litt problematisk, og du blir litt blekere ansiktet. Så da det i hvert fall fornuftig å ha med mer lys. Det lille videovinduet du akkurat så oppe i høyre hjørne, det var spilt inn med min iPhone og med en såkalt Guerillapod. Den veldig praktisk hvis du skal ut og gjøre opptak i felt. Her det rett og slett sånn at jeg har skrudd fast mobiltelefonen min som på en selfie-stick, og den kan jeg sette på bordet eller i nærheten for å så og spille inn en video av meg selv. Du kan selvfølgelig også ta fram mobiltelefonen og spille inn på denne måten, men da det viktig å prøve å ha den stødig. Et siste alternativ selvfølgelig å bruke et tradisjonelt videokamera på stativ.